I Romerbrevet, kapittel 10, vers 13, 14 og 17, så står det: Hver den som kaller på Herrens navn, skal bli frelst. Men hvordan kan de kalle på en som de ikke tror på? Og hvordan kan de tro på en som de ikke har hørt om? Så kommer da trua av budskapen en hører, og budskapen kommer ved Kristi ord. Disse ordene som står i denne boka her, de mektige. Det skjer noe med den som leser med et åpent hjerte. Mange leser Bibelen som en eventyrbok, eller de leser rett og slett for å finne ting de kan kverulere rundt. Og da skjer det ingenting. Men den som leser for å finne sannheten, finner sannheten. Og den som leser for å bli kjent med Jesus, blir kjent med Jesus. I apostelgjerningene 8, vers 26-40, så får vi høre om hva som skjedde med en mann som ikke var kristen, ikke var jøde, men som las i Jesaja. Denne mannen her, han var oppriktig interessert i det han las. Og derfor sendte Gud noen til han som kunne forklare han det han las. Jeg synes sånt er så stilig. Gud, han kjenner oss, han kjenner tankene våre, han kjenner hjertet vårt. Og når vi helt oppriktig søker Gud, så lar han seg finne. Og ofte så bruker han andre mennesker for at det skal skje. I vers 26 og 27 så står det: En engel fra Herren taler til Philip og sa: Gjør deg ferdig og gå sørover på veien som fører fra Jerusalem til Gaza. Dette er en ød strekning. Philip gjorde seg ferdig og tok ut. Da Gud ba Philip om noe, så gjorde han det. Og denne gangen her fikk Philip beskjed om å gå mot Gaza. Og det var alt. Ingen detaljer om hvem, hva, hvorfor, hvordan. Ingenting sånt. Bare gå. Philip kunne sagt: Må jeg? Jeg har ikke lyst. Eller: Ser ikke du at jeg er opptatt her? Hvis det haster så veldig, så får du sende noen andre. Philip gjorde ikke det. Han kom ikke med noen spørsmål, ingen kommentarer. Han gjorde seg ferdig, og så gikk han. Gud ber oss gjerne om å gjøre ting som vi ikke helt forstår. Fordi at vi får ikke hele bildet. Det er som at han gir oss en puslespillbrikke, og så må vi bare handle ut ifra det. Vi må bare gå på hans ord, mens vi venter på at vi skal få en ny brikke. Kanskje får vi ikke flere brikker. Men det vi gjør, det fører til at noen andre får en brikke. At det faller noe på plass i et annet menneske sitt liv. Ofte så opererer Gud på en måte som kan være frustrerende for den som vil vite: Ja, men hvorfor det? Før en gjør som får beskjed om. Da er det så viktig at vi gjør det likevel, fordi at Gud, han har en plan. Vi leser videre. Da fikk han se en etiopisk hoffmann, en høg embetsmann som hadde tilsyn med skattkammeret hos Kandake.
dronninga i Etiopia. Nå hadde han vært i Jerusalem for å tilbe. Han var på vei hjem og satt i vogna si og las for profeten Jesaja. Philip får øye på en hoffmann som sitter og leser i Jesaja. Når han leser i Jesaja, så antar jeg at denne 2500 kilometer lange veien en vei. Den pilgrimsreisen der, den må handle om å finne jødene sin Gud. Forstå han, tro på han. Jeg mener det at når du drar på en så lang reise, så er du virkelig på jakt etter sannheten. Og hva skjer? Da sa anden til Philip, gå bort og hold deg att med den vogna. Philip sprang dit bort og hørte at han las fra profeten Jesaja. Skjønner du det du leser? Spurte han. Philip, som ikke vet hvorfor han skulle gå mot Gaza, får nå beskjed om grunnen. Han skal gå bort til denne mannen der. Han skal gå langs vogna. For der sitter det en mann som Gud vil at han skal møte. Og hva skjer så? Hoffmannen får svar på det han lurer på. Philip får dele evangeliet med ham. Hoffmannen, han bestemmer seg der og da i vogna på å ta imot Jesus. Han vil følge Jesus. Han blir en kristen. Denne hoffmannen her, han drog altså på en utrolig lang reise for å finne ut av sannheten. Fordi han lengte etter noe som han foreløpig ikke kjente. Rundt oss i dag så er det så mange mennesker som leter etter sannheten. De kjenner ikke evangeliet. Kanskje har de hørt noe, altså de vet at jo da, vi har jo Bibelen, og det handler om Jesus som ble født i Betlehem, og så døde han på et kors, og så, ja, et eller annet der. Og så har ikke de peiling på hva det virkelig betyr. Og da må vi forklare det for deg. Sånn som Philip forklarte for hoffmannen. Gud ønsker å bruke alle som tror på han til å dele evangeliet med andre. Noen har fått et helt spesielt kall og en nådegave til å forkynne i store forsamlinger. Men alle har et kall om å vitne til enkeltmennesket. Gud ønsker å bruke alle kristne på å lede mennesket inn i hans kjærlige armer. Det er sjelden at en eneste samtale fører til at et menneske tar imot og blir en kristen. Som oftest så er det en prosess der en i løpet av mange samtaler får noen drypp, får noen brikker. Men så plutselig en dag så har denne personen så mange brikker at ting det faller på plass. Og så ser han at han trenger Jesus. Det som står i Bibelen, det gjelder meg. Jesus er den eneste veien til Gud. Og så tar han imot. Gud vil bruke deg til å nå andre mennesker. Del troa di med andre, selv om det koster. Selv om de mobber deg nettopp fordi at du tror.
Du vet ikke hva de egentlig tenker. Kanskje trenger de å høre ditt vitnesbyrd der og da. Eller kanskje kan det du sier en dag bli noe de tenker på når noen andre sier noe flere år senere. Og så faller alle brikkene på plass. Vi prekast.